Adama Diomande, hvor lyst har du til å spille på Ullevål i november? Nei, som resten av alle på laget så har vi lyst til å spille på Ullevål. Og vi skal gi alt i morgen, og vi skal ikke la dem vinne på hjemmebanen vår. Nok et steg på veien, og strømmen her midt på tabellen i Obos-ligaen, det er en kamp vi skal og må vinne. Ja, selvfølgelig. Det blir en tøff kamp. Cup er cup, uansett hvilke motstander vi møter. Og det har vi sett i de andre kampene, og vi gleder oss i morgen. Hva vil du si at stemningen er nå? Vi fikk kun med oss ett poeng fra Ålesund-kampen. Hvor bittert var det? Nei, vi hadde litt lite energi i Ålesund, men vi skulle ha vunnet der. Men troppen er fin, og alle er glade om dagen. Og vi får bare få det ut mot strømmen i morgen.